som har valgt. Spirit Breaker. Prepare for battle. Kanskje meg. Jeg går middag. Ok, jeg kan kjøpe Cure. Sånn. Jeg tar og skriver litt... This will be fun for us. I have the scent. Vent ikke, jeg letter den. Jeg vet ikke. Ja, så det stod. Ja. 30 seconds to battle. Oi, du mytet meg. Vent da. Jo, jeg har mytet deg også. I charge ahead. Indeed. Nye kvinns. The battle begins. Yes. The peace is broken. Suspense. Yes. Thanks. Between the planes. For gøy å skrive sånn dårlig. Nei, skal jeg møte Luna igjen da? Dette kan bli spennende. Jeg tror ikke. Åh, restaurant? Nei. Japp. Jeg skal rundt. Jeg er så sint, for jeg ikke fikk velge høste. Oi, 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 oi! På jungle. Oi, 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 oi! Faen, altså. Jeg kan få en level til, tror jeg. Upon this plane. Det er verre med Luna. Ja, det var bare helt random at jeg hoppet inn. Ja. Strong as an ox. Look there. Men nå må du farme litt gull her, kjære bror. Ja, er ikke du som er carry på den der nå? Indeed. Altså, vi har to supporter på en lane. Yes. Ok, men da kan jeg ta litt gull. Hun der i Luna tror jeg er litt god. Hun spiller som hun skal spille opp, da.
as suggested. I have their scent. Jeg kommer bak til leden, da. One world is much like another. Jeg kommer bak til leden, det er bra å sette seg inn. Confound you. Ja. Oi, oi. The way is clear. Skal vi prøve å trekke lane litt tilbake igjen? Yes. Oi, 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 oi. Nei! Nei! First blood for Salamene and for the Dark Lord. The beast of all worlds. Your top tower is under attack. Radiant structures are fortified. Between the planes. Nei, hva er det jeg tenkte? Vi prøver å blokke den der lane her litt. Correct. Your middle tower is under attack. Rampage. Skal jeg også pulle en sånn... Your middle tower is under attack. I charge ahead. Of course. Ja. Jeg får bare prøve å drepe litt sånne noobs i det. Attack is the best defense. With a fury. What's the practice? Yeah. Look there. But I come up level 6, I look so good. All paths lead to conflict. Certainly. I'll settle this. Invisibility. Oi, nå ble jeg tatt. Invisibility. I run rampant. Ja, heldigvis så fikk jeg invisibility, så... Ok. I'm under attack. Upon this... Between the planes. But if you tap me, I get. Yes. One world is much a glorious increase. Nei! Faen, ass, du der lune er. Thank you. Nå er jeg mye på courieren her. Så jeg kan bare trekke til. Your middle tower is under attack. I charge ahead. The beast of all worlds. Your middle tower is under attack. Nei, det gjør jeg. Nei. Ja, nei, det gjør jeg ikke. Nei, er noen av dere som hadde en courier? Your middle tower is under attack. I miss all that up. Onward. Oh. Yes. Hvor ble det av courieren nå? Jeg fucka det.
Hvor jeg... Ja, har du... Ja, ja. Hvor er sikkert? Hvor da? Jeg kommer, Oi, en kopp. Åh, vi bare insta. As suggested. Hva faen, nå fyrer hun. Hun må forsøke det her, altså. Certainly. Det kommer til å bli farlig. Your middle tower is under attack. I have their scent. Dire's structures are fortified. Look there! Indeed. Your middle tower is under attack. Upon this plain. Oi. Your middle tower is falling. My part to play. Rampage. Men det er noe problem for oss. Correct. Ja, men hun kommer ikke opp på den kjøen. Det er verre med hun Luna, for hun... Hør. Jeg tror at hun har gått fra rangeen her. Indeed. Det er ok. Faen, hun er fint, altså. Certainly. Upon this plain. Now I will. Mm-hmm. Between the planes. Skal jeg ta TP borti den? As suggested. Your top tower is under attack. Ja. Hvordan er det jeg kan liksom disable den? Nei, faen. Stopp. Radiant structures are fortified. Ja, men jeg holder på å teleporte til meg selv, holdt jeg på å si. Kom igjen. Of course. Ja, det er henne. Nei, der kom Draw Ranger, ikke? Yes. Oi. Du må si ifra hvis du engager. Ja, kom tilbake igjen. Har du noe regen, eller? Ja. Ser ut som du sliter litt med liv. Nei, men jeg... Nei. Det blir... Altså, jo mindre liv han her har, så klarte jeg det. Ja, det husker du, stemmer. Radiant's courier has been killed. Jeg mistet vi courier nå. Of all worlds. I charge ahead. Oi, nå kommer Luna igjen. Kom tilbake. Fy
tar jeg etter neste... Svar tilbake igjen til tvangen vårt. Du skulle ikke det, mener jeg. All paths lead to conflict. Hva skjedde her? Ja, da. Der kom her plutselig. The way is clear. Ja, da. Pusher vi her. As suggested. Good there. Indeed. I have their scent. Dire structures are fortified. No, I've got the button. Can I move it? Hva er med Luna her? Jeg vil ikke gå på Luna. Hjelp henne. Du vet at du får 30% mischance som range når du står nede der. Nede i vannet? Ja, når du står på low ground, liksom. Oi, oi, oi! Åh! Fy faen, jeg er kraftig, altså. Nei, kom, Arne, du må komme, og vi må pushe deg. Drit i andre. Draw range kan bli så høy vi, men huluna kommer til å dominere oss, så er det veldig fett nå. Nei, vi er ikke barnematt. Ja. Between the planes. Your middle tower is under attack. Luna, solo og alt. Certainly. Onward. Your top tower is under attack. Jeg bare stikker opp litt, ja. Of course. Your top tower is under attack. Jeg må jungle litt, ja. Your top tower has fallen. Kommer det da? Åh, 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 åh. Break you down, killing. Well met. You'll regret that. The beast of all worlds. I charge ahead. Ja, vi driver og pusher på tårnet vårt, tror jeg. Jeg vil. Korrekt. The beast of all worlds. Ja, bare si fra, så lurer jeg meg en bak den. Hvor er det på? Of course. Skal se, jeg har lite mana. Nå er jeg tilbake. Det er høyest. Ja. Kan det være sånn? Confound you. Nei, det var en dårlig bruk av nulltid. Plane. Your middle tower is under attack. Nå ryker hvis dere ikke er med meg og... Shit. Ja, da farmer jeg det først lenger. One world is much like another. Det er one-shot meg omtrent, altså.
har jo tatt ned hele leiren. Jeg har så mye greier der, men sånn. The way is clear. Onward. With a fury. Yes. Got my dander up. I run rampant. What's the fracas? The enemy's middle tower has fallen. I have their scent. Certainly. Rampage! Nå er det tre bot her. Luna er bot. Bot on? Ja. De har tenkt å pushe på tårnet nå. Det er ikke veldig mye hurt. Nei, det er ikke mye. Nei, vi har Ranger først, eller? De har gått forbi tårnet nå. Han tar lyd. Ja, de tar meg blått. Ja, da tar han lyd. Jeg tror kanskje Luna brukte veldig mye av manualen sin der. Her er vi flere. Du har nok fått det her, Lars. Ja, det ser sånn ut. Nå må jeg få dere itemsene mine, altså. Jeg vil prøve meg selv verdig. Your top tower is under attack. Indeed. Look there. Your top tower is under attack. Well met. Wicked. So much blood. Ah. Han bare står alene. Between the planes. Oi. Vent da, kappen går av. Da sitter han når vi ser oss, og det er så bra. Ja. Hvem er det? Jeg gikk på drawing, ikke? Det var tre. As suggested. Silence mount. Faen. What's the fracas? Double kill. Yeah. Yep. The enemy's top tower has fallen. Fall order, level 10. The way is clear.
All paths lead to conflict. I'll settle this. Your middle tower is under attack. Dire structures are fortified. Yep. I charge ahead. Of course. Yeah. Jeg er bort da, bare... Ok. Upon this plane. Correct. Certainly. Jeg tror det er et eller annet på gang her nå, nå er det bare en av de som er på... Vi skulle hatt opp noen wards. Og noen lag og sånn, er noe der. Ja, de er to bot i hvert fall, sier han. Mhm. Luna, faen er 16. Your top tower has fallen. I run rampant. The beast of all worlds. Ah, der var du nå. One world is much like another. Er du på vei til bot? Nå skal du møte ut mitt. I have their scent. Mm. Of course. Mm, kom jo. Correct. Beskjed takk. Men nå kommer de til å ta ned sånn. Ja, men de er fortsatt tre stykker med det, da. I will. Your bottom tower has fallen. Indeed. Ja, bare gå topp. I have their scent. Holy shit. Her kommer Luna. Jeg kan ikke gå nede mot tre stykker. Abrogation. Jeg kan ikke defende mot Luna og de andre. Luna var der. Rampage! Det er det. Ja. Well met. The enemy's middle tower has fallen. Jeg kommer til meg nå. Enigma. Jeg har ikke noe faen meg alene. Is the way
is clear. Ran you down. The enemy's middle barracks has fallen. Between the planes. All paths lead to conflict. The beast of all worlds. One world is much like another. Ja, jeg puller tilbake. Ja, jeg går og kjøper meg et våpen, da. A golden key opens many a war chest. Onward. The enemy's top tower has fallen. Er det noen av dere som har Basilus, eller? Mm. Yes. Om det er noen av dere som har... Jeg kan kjøpe den, ja. I run rampant. With a fury. Yep. Confound you. Skal han ha den maska? Yes. Ja. Look there. Håper jeg. Jeg vet ikke om jeg får... Upon this plane. I charge ahead. De er to toppen, altså. All paths lead to conflict. Ja. Certainly. Det var det håpet, tror jeg. Haste. I'll settle the enemy's middle barracks has fallen. Får jeg gå etter da? Nei. Oi, der er 50 assassin. Jeg ser den. Den ser den. Oi. Faen, da ga jeg deg en pott nå. Ja, faktisk. Her ga Krolle en... Your top tower is under radiant victory. Mm. Yes. Basher is a bluff. Something appears out of nothing. My drive for blood has found a donor.